Hvis noen av dere, hvis noen av dere følger meg på Snapchat, så vet dere kanskje at jeg nettopp har fått en ny pakke av Junkyard. Jeg har fått en ny pakke av Junkyard. Drikk melk, barn. Vi ble åpne den pakken. Åh, folkens. For deres skyld, så valgte jeg ut en her med billige, smude høst- og sommerklær. Sjekk disse ut. Den første tingen er den gensen her. Ok, jeg skal ikke gjøre den videoen her så crunchy sånn som den forrige. Men ok, så det her er den første genseren. Jeg synes det er dritsmooth. Det er 6 June Perry. Dette er størrelsen medium. Jeg synes den kanskje var litt stor, litt som baggy, men den er skitsmooth. Jeg elsker den, jeg har brukt den i 2 dager nå. Tre dager kanskje. Oi, uansett. Den er sykt smooth. Den kostet så mye. Ganske rimelig egentlig, for å være en så fin smooth genser. Og anbefaler den størrelsesmål kanskje, for den er litt lang også. Så ser den ut da. Kul merke her nede. Ok, uansett, neste ting. Neste ting er den shortsen her. Den shortsen her. Og så liker jeg veldig godt, brukt den et par dager nå. Dette er en BA shorts med palme på. Som jeg liker veldig godt. Som ble sykt smooth. Den er også størrelsen medium, tror jeg. Jeg husker ikke om det står alt der. Det er sånn størrelsen står, ikke sant? Og så står prisen der. Se. Jeg er en chill shorts, jeg liker den veldig godt. Neste item. Er dere klar for neste ting? Wow. Dette er neste ting. Så det jeg ikke skjønte helt når jeg bestilte den her fra Dickies, plutselig så der, var at jeg fikk med den her, og jeg fikk med den her i svart. Så jeg vet ikke helt, hvis dere bestiller den, så om dere får begge to, jeg vet ikke. Men den var så billig, og den er sykt digg å ha på, den er veldig fin, så har den sånne søte knapper her og sånne ting. Altså, er langarma, funker fett under en annen genser eller noe sånt. Så har jeg også en svart der som jeg kan ta på. Og folkens, hvis dere trykker på linkene mine, så bare får jeg muligheten til å gjøre det her igjen, så bare trykk på linkene og kjøp alt. Vær så snill. Vær så snill, gjør det. Bare trykk på dem i hvert fall. Sjekk dem ut. Kanskje det kommer opp noen andre ting. Sjekk det ut. Dette er den svarte langarmen over den hvite. Sånn ser den ut. Jeg liker den. Jeg liker den. Neste item. Wow, neste ting er en t-skjorte fra Vans. Wow, størrelse medium. Jeg liker den. Den er veldig simple, plain, bare en chill t-skjorte. Litt stor kanskje, kunne kanskje tatt en small. Men, ei, la Timme merkelapper på fortsatt. Dette var da en Viggibbe 2. Vans Classic White Black. Så der. Kult! Ok, skal vi sjekke ut neste ting? Ok. Alt dette her er da ganske rimelig. Åh, shit. Er det ganske rimelig ting da? For jeg vil liksom ha rimelige ting sånn at dere kan også kjøpe det. For jeg vet at det er veldig fristende å bare velge det dyreste de har på nettsiden. Men så er det mange som ikke har råd til det. Derfor så velger jeg litt sånn billige klær da, slik at folk har muligheten til å kjøpe det. Denne her kunne jeg også tatt i small. Eller mindre størrelse hvertfall. Dette er en ny shorts. Dette er en svart shorts fra Urban Classics. Det er X-nye serien deres til Junkyard. Sykt smooth enkel shorts. Veldig behagelig, litt sånn baggy. Jeg liker den. Så, sjekk den her ut også. Billig. Du vet. Link i beskrivelsen. Kult. Ok, neste ting. Igjen så kunne jeg valgt det her i mindre størrelse. Men dette er en bukse fra Nike. Den kostet litt rann. Men den så også sykt behagelig ut. Den ser smooth ut. Altså, se på det her da. Jeg liker den. Veldig chill. Du kan sånn knyte den opp i øverste livet her. Men den er litt stor. Men veldig chill å bare sitte og ligge sånn at du ser på Netflix-pelt og sånn. Og så kan du også gå med den ute da. Hvis du, hvis det er sånn da. Ok. Og siste og kuleste tingen. Er det så sykt smude brillene. Yo! Her ser du studielyset mitt i øynene mine. Wow, disse var ganske smude. Dette er da fra Morgan et eller annet. Jeg fikk ganske mye på pinnen, synes jeg. Wow! Men hvis dere har merket en ting, så har jeg på meg 4 plagg her nå. Jeg har på meg buksa, og jeg har på meg 2 shortser. Nei, 3 shortser har jeg på. Nei, 2 shortser og en bukse. Og har jeg på alt det her på en gang. Hæ? Synes du mye du kan få for de pengene? Dritkult, og sånn, ikke sant? Det som er fint med å ha på seg flere klær samtidig, at da har du ekstra mye lommer. Nå har jeg lommet her, ikke sant? Så jeg bare drar den litt ned, så har jeg lommet her. Så jeg drar den litt ned, så har jeg lommet her. Så jeg har masse lommer da. Og så har jeg solbriller, så jeg ikke blir blendet av studielysene mine. Og så har jeg, hvis det blir kaldt, for dere vet om sommeren i Norge, ikke sant? Så har jeg på meg 4 plagg da, så jeg ikke skal fryse. Ja, hvis denne videoen her får 200 likes, så skal jeg gå rundt i Oslo med alle de klærne her på samtidig, og så er det dummet.
Ok, takk for at dere så på denne Junkyard-videoen. Husk å trykke på linkene nedenfor og kjøp alt. Hvis ikke, så kommer jeg hjem til dere. Ok. Vi ses igjen i morgen, folkens. Jeg digger dere alle. Dere er de sjukeste seerne i hele verden. Så beklager for at dette ikke ble en sånn ordentlig Henning Myte-vlogg, men jeg gjorde ingenting i går. Takk for at dere så på, dere er best. Legg en like, som sagt. Så abonner, og så ses vi igjen i morgen klokken 15.00, ikke sant det? Ja. Ha det bra. Ha det da, si ha det tilbake. Ok, kan dere bare si ha det til skjermen deres, og så gi meg en high five når jeg gir high five? Ha det bra, folkens! Ja, high five! Det er high five med skjermen deres nå. Og se om jeg snapper at du gjorde det. High five!